folkens, se det Jon, eller Blast FM. Og i dag så er det mandagsmåb. Eller det vil si det er mandag, uten mandagsmåb. Og det er rett og slett bare fordi i dag så har jeg tenkt å klage litt. I stedet for å ha en mandagsmåb. Og det er ikke fordi jeg ikke er i stand til å få en måb, for det har dere alle sammen sett før. Så det er sikkert noen som kommer til å skrive at du klarer ikke å få måb lenger. Jeg tror jeg har lagt ut noe sånt som 20 eller 30 moab eller noe sånt, og fått totalt 50 eller noe, så for en moab, det er alltid gjennomførbart, det er ikke det det skal stå på. Nå er det rett og slett fordi at jeg har vært litt frustrert i det siste, ikke sånn kjempefrustrert, men sånn spillmessig så har jeg vært litt frustrert, og det har vært fordi at, og det er sikkert mange som kommer til å diskutere med meg på dette her, og synes at MW3 er et helt fantastisk spill, og det er så mye som er bra og sånt, men etter å ha spilt det såpass lenge som jeg har gjort nå, så synes jeg egentlig ikke det. Jeg synes det er veldig mye med MW3 som er feil. Og hovedgrunnen til at jeg synes det er noe som er feil med MW3, det kan sikkert høres litt kvalmt ut, men jeg synes ikke det er like enkelt å gjøre det bra i MW3 som det var å gjøre det i Black Ops og i Modern Warfare 2. Og da, når du har spilt såpass mange timer som jeg har spilt, jeg er ikke helt sikker på akkurat hvor mange timer det er, men noe sånt som tett opp under 100 døgn, kanskje, totalt. Kan du gange det med 24, så får du en idé om om hvor mange timer det er. Så har du en viss idé om hva som er hva når det kommer til Call of Duty. Og Call of Duty skal være moro, det var moro lenge. I MW3 så tar jeg meg selv og bare blir mer og mer og mer frustrert for hver eneste gang jeg spiller det. Jeg har snakket med masse kompiser og andre folk som jeg kjenner som spiller, som sier akkurat samme, så jeg tviler på at jeg er helt alene om dette her. Sånn jeg ser det, så er hovedproblemet med Modern Warfare 3 at det har blitt gjort for enkelt, og jeg skjønner hvorfor, fordi Infinity Ward, Sledgehammer Games og Activision ønsker å få et spill som er lettest mulig å spille for absolutt alle sammen. De driter litt grann i, eller ganske mye egentlig, i hvordan det competitive miljøet er, og hvordan de gode gjør det ikke. Og for oss som kanskje da er litt over snittet, sier på ingen måte at jeg er kjempegod, men jeg er jo kanskje litt over snittet, så kan det bli en frustrasjon til sider. Hvis du driver og lager sånne YouTube-videoer som jeg gjør, og som en del andre gjør også, så blir det en enda større frustrasjon, fordi at hver gang man på en måte føler at man får et eller annet gameplay som er verdig til å legge ut, så er det et eller annet bullshit som ødelegger, være seg det er Dead Man's Hand, eller om det er Second Chance, Last Stand, en eller annen Jalla Killstreak, eller et eller annet sånn tullball som egentlig ikke går noen form for på det vi føler kanskje er hvor god man er da. At en del av det kan være flaks, at en del av det kan være at spillet er laget på en måte som gjør at det skal kunne gi selv de som kanskje ikke er fullt så gode en morsom opplevelse. Og jeg ser begge sider, men for meg personlig, som liker å spille og liker å gjøre det bra, så er det en frustrasjon. Jeg ser for eksempel sånne runder som dette her, Free For All på Black Ops, kunne jeg spille 30-1, 30-2, 30-0, 31, 33, 30, stort sett hele tiden gjennomført med over 10 KD. I Modern Warfare 3 så er det så å si ikke mulig, og det ødelegger litt av opplevelsen, så fremover nå så kan man nok spille en del andre spill enn MW3, men jeg håper dere fortsatt følger med, og så håper jeg dere får en fantastisk god uke, og så ses vi igjen i morgen. Ha det bra!